I Melodi Grand Prix. Og han sier han ikke lar seieren gå ham til hodet, og bruker jobben i barnevernet for å holde bena på jorda. Han tror det fortsatt ikke helt. Det føles ut som en fjern drøm, og at dette faktisk ikke har skjedd. Når jeg så meg selv for første gang på avisen i dag, så begynte jeg nesten å gråte en gang til. Tårene kom i går også. Da vant 24 år gamle Tooji den norske finalen i Melodi Grand Prix, og med det en billett til Eurovision-finalen i Baku 26. mai. Men selv om han ble stjerne i går, er det tilbake til hverdagen i morgen. Når man jobber som saksbehandler, så er det saker som venter, og det er med mennesker å gjøre, så det er ikke sånn som du kan bare ta deg fri egentlig fra. Så jeg har vært heldig som har fått fri den uken som var nå, men nå må jeg tilbake igjen, og jeg er jo barnevernspedagog. Balanserer deg litt, kanskje? Eller? Ja, det holder meg på matta og beina på jorda. Så gjenstår det å se hva Europa synes om Norges nye sangstjerne.